Ja, nå er vi altså ute i Vestby Arena, et herlig anlegg der landslaget nå har samling og skal gjennomføre Vikingen. VMG har bestemt seg for å prøve å bli med landslaget nå frem mot VM og være med på litt forskjellige samlinger. Dette er da den første i mengden. Sikkert mange der som lurer på hva det er landslaget driver med, og de har sagt seg veldig åpne til å vise litt hvordan de jobber og hva de tenker om fremtiden. Så jeg er veldig glad for å være med her i dag. Det vi skal se på er beep-test, hexagon-test, hopp i lengde og høyde, 5 og 10 meter spurter, boxjumps og til sist pull-ups. Hvordan føler man seg når man har løpt best beep-test på landslaget? Bare kjenner jeg så klart da. Resultatet noen gang. Ja. Da har vi gjennomført beepen. Vi har delt opp i 4 grupper. Det henger en lapp bak der med navn og gruppenummer. Så starter da gruppe 1 på den øvelsen som står nummer 1 på, så går dere fra 1 til 2, 2 til 3, 3 til 4 og 4 til 1 hvis dere starter på 4. Skjønte dere på? Jeg har ikke fått sett på alle resultatene enda. Det kan si er vel at det er vel mye tunge bein. Ja, den henger på. Du har alltid hatt det. Du skal starte på heksagon. Du har 23 i lengden. Skal du gjennomføre den store med for et år inn her? Du starter inn, du starter ut der. Kommer innifrån, ut, avslutar då med att komma in här. Då kan alltid tillbaka i samma. Ja, det är viktigt. In, ut, in, ut. En runda. Vi ska göra 3 försök. Thank you.
Hva inne der? Nei, du tok jo med hele bunnen. Ja, da jeg ferdig da, eller? Ja, da jeg ferdig, dessverre. Det det? Det reglene? Ja, det det som reglene. Det i hvert fall det jeg blir, for det første gang jeg gjør det, men det det jeg får bygge en stor klart. Men jeg klarte den, da. Er klar, du? Vi vinner den her. Hvem i sveive er det som hopper lengst da? Det er vel løyte å hoppe lengst, det er vel meg, ja. Og best kondis? Det er ikke det, ja.